Det fortsatt store muligheter på norsk sokkel, både innenfor leting, utbygging og drift av felt. Ressursbasen den gir grunnlag for høy verdiskaping og aktivitet fremover, men det klart at det fordrer et pris- og et kostnadsnivå som gjør det mulig å utvikle lønnsomme og gode prosjekter. Det en stor gjenværende ressursbase på norsk sokkel. Det store olje- og gassvolumer som fortsatt gjenstår å utvinne. Det har vi i den nye ressursrapporten vist gjennom de nye estimatene for uoppdaget ressurser. Vi har også en stor funnportefølje med mange, mange funn som ligger og venter på investeringsbeslutninger. Og det også kartlagt at vi har store gjenværende ressurser å utvinne fra modne felt. Vi ser mer fokus på, for det første, kostnader og balansepris framfor verdi. Vi ser mer av fokus på forenkling framfor langsiktighet, robusthet og fleksibilitet. Og vi ser mer fokus på enkeltprosjekter framfor områdeløsninger. Så selv om det krevende omgivelser med fall i oljepris og et høyt kostnadsnivå, så forventer vi jo fortsatt at selskapene fatter beslutninger som har langsiktighet som basis. Ja, det vi vet at historisk så viser trender at når oljeprisen går ned, så slår det aller først ut på aktiviteten på antallet letebrønner som blir boret. Det vi så i 2015 var at det var fortsatt et høyt antall letebrønner som var boret med 56 brønner. Nedgangen slår mer ut nå i 2016, hvor vi forventer et antall på rundt drøyt 30 letebrønner. Jo lenger ut i tid vi kommer, jo større andel vil komme fra de uoppdaget ressursene. Og derfor så er det veldig viktig å fortsette å lete. Vi må ha et høyt leteaktivitetsnivå på sokkelen også fremover, og så er vi jo veldig spent på å følge med hva som skjer i Barentshavet og de arealene som tildelt i 23. runde. Når det gjelder de uoppdaget ressursene, så ligger ca. 1/4 av dem i Nordsjøen, 1/4 i Norskehavet, og rundt halvparten da i nordlige områder av norsk sokkel. Samtidig så det mange funn som ligger og venter på å bli bygd ut og realisert i Nordsjøen, og også en god del funn som ligger og venter i Norskehavet. Så det er mye ressurser som ligger begge i alle tre områdene. OD optimistisk med hensyn på utviklingen fremover. Vi trenger nye løsninger som danner grunnlaget for fortsatt høy verdiskaping og aktivitet. Og vi trenger aktører, ikke minst, som har evne og vilje til å ta lønnsomme og langsiktige investeringsbeslutninger. De må ha lyst og vilje og evne til å teste ut og anvende ny teknologi, og samtidig opprettholde et høyt sikkerhetsnivå. Det blir ikke noe bråstopp for norsk petroleumsnæring, tror vi. Det Norges viktigste næring, og det vil det forbli i lang tid fremover.